dunker til. Ja, ja, keeperen han får en liten dupp der, men keeperen har vel noen under kontroll. Det skal være kontrollert, men artig. Den var også upresis, dessverre. Alt for mye luft i luft under ballen. Og da kan jo keeper bare gå ut og plukke den. Dra utspill. Første ordentlig visitten til fløya, den ikke ufarlig. Den oppinner grunt. Oi, oi, oi. Det kjempesjanse. Det er klart å tette høla sine betydelig bedre nå. Så. Rar statistikk, men det riktig. Det verste at jeg tror han var toppskårer for begge de to lagene mens han spilte for dem også. Og Finne Given, det blir det hat-trick. Og det strålende redning av Markus Andersen. Men han er ikke ferdig her. Og ny god takere. Berg Pedersen med et par overstegsfinter. Og skyter, og det Grådås. Lyst til å skyte, men Finne Berg Pedersen. Og drar av inn i Malk. Og det også en strålende redning. Men det ikke autostrada. Og Finne Given prøver å få den. Og den redder Johansen med huet. Slipper den helt tilbake til keeper. Finner Given og legger til McLahan. Den har vi mulighet til å skyte der. Ja, den ble innlegget kommer her, det farlig. Og her det der. Her det skuddmulighet. Og da, den farlig. Nes innlegget, det farlig, men god inngripen av Andersen. Ikke over. Kolbjørn Ruud. En ny feil. Som fisk jobb med ball. Og her Nesse. Kan han få sitt tredje? Nei, det gjør han ikke. Han veldig tydelig, han vil ha den dit. Her Løvland, og her blir det farlig. Før serien ble avsluttet tidlig, og det ble en sluttspillvariant. Da møttes de på annet ut fra Bodø Glimt for å hente seg spilletid, og har imponert. Spennende å se Sigurd Grønli inne sentralt i quarterbacken i TUI-laget. Henrik Andreasen finner han umarkert på bakerste. Kommer en lang ball. Fantastisk nedtak av brett i feltet. Her Adrian Pedersen rett veit! Åh, for en mulighet! Straks pause på Fløya Arena. Får se om Fløya klarer å sette i gang et siste angrep. Her da plutselig en mulighet. Og her da får gjesta. For en redning av Kidane som slår den mot bakre stolpe. Der. Har opp til to spillere foran seg. Her skal vi se om Okeke løsner. Ser vi presset kommer med de to fremme. Ledepresset dødballtaker. Slår den inn, og den går gjennom hele feltet. Det ble halv plass. Sereba. Vi har sett ned, gjør en god jobb. Her Fure, han god med venstre. Og så blir det halvfarlig. Gus Andersen får... Gaute Bjørn Olsen også ute. Markus Andersen. Ja, og så det en stor sjanse. Det nesten skåring. Slås igjen. Valterstein Andersen... Stikker den til Eskilsson, en strålende ball, ingen offside, og hvilken mulighet for Eskilsson. Spring mot det her litt reservepreget fløyalaget, og det oppå redde der, ta med den, skudd på mål, og satsen som var toppskåret for... Anders Olsen... Bak til keeper, får en presis ball ut mot løftes inn på bakerste, keeper boksen videre. Han får med seg den, går for skuddet, den ekkel skru. Løftes inn, keeper ute, får dyttet den videre, det veldig nytt hjørnespark. To siste matchene, Hjelmeset alene, skuddet, flott innlegget på, til en grønnspiller, Bendik Riise, avslutning, den har... Nok en gang Markus Andersen kontroll på.
får slått inlägget. Saunes får här får mål. Leine god chans här. Hjelmeset nästan igenom på ny. Robin Hjelmeset. Sprätter den igenom fältet. Ta med oss den också. Kommer Bærum. På Frøysa, men keeper... Jag har inte haft någonting. Där kan den första skåringen komma. Får den tillbaka. Beite. God räddning. Ta med sig Cordero. Cordero skjuter. Sondre Beite. Bör sätta... Det rotes jo til igjen, og så det med. Vel rundt, og bør der legge oi, femmeteren der. Det gjør den også, men der kommer Tro Dar. Alexandersson, der skal... Bra gjort, hadde ikke poeng. Henrik Udahl. Kommer seg forbi... Mot Fitzgerald, og Dyngeland må stå på linja. En mot en duell. Vrir langt. En bra gjort av Oskar Oppsal. Østadeni, skal vi få en avslutning da. Fabian Stensrunes, den meget fra Fabian Stensrunes. Øystein Lundblad Nesheim, alene med keeper. Godt slått. Deni Hassan Agic får gå opp relativt uforstyrret på bakre stolpe, men Ellingsen Andersen holder den avslutningen. Fra midtbanespilleren. Godt satt i gang også på Per, inn fra Macchiadi. Godt slått. Bra gjort av Ellingsen Andersen. Godt gjort av Erikas. Gjennom. Keeper velger å hedde den ballen ut. Kvik står høyt. Bra løst av og Konrad Thorvaldsen med den minst hjørnesparket fra Beite. Markus Andersen er solid i klypa der. Her det stormes på linje Andersen her fra Cordero. Og så det nesten så Sami Kamel kan gjøre noe. Ja, brukbar. Grønlif, nydelig gjort av Grønlif. Chippe gjennom til Ness. Ser vi at Steffen Skogang-Pedersen er helt, helt alene på høyre siden der. Litt irritert der. Det vel også der, dommer. Det ser du. Nesten så får skikkelig se om man skyter. Det Anders som streder den, men på retur så kommer Lysvold. Lysvold setter Lysvold. Du skyter! Og det en rett og slett enkelt.